Det blir bra kjærestekveld, dette her. Du, Jon ringer her. Du, ikke sant. Han er jo bare drita på byen igjen. Og så Fleur de Passion 1999. Det er noen spesiell anledning. Når man åpner en sånn flaske, det er en spesiell anledning. Det er dette. Det er dette. Få tak i telefonen. Uffa. Herregud, jeg driter meg ut. Jeg prøvde å ringe. Dere tar jo faen ikke telefonen. Fy faen. Altså, skal dette her skje hver helg, liksom, eller? Hæ? Og da, jeg bare ble så full, og så... Jeg drev meg sykler, jeg var med sammen date, og så gikk det dårlig, og så... Ja, klart jeg mistet nøklen min, og så... Jeg må ha et sted å sove, ikke sant? Ja, da, men du kan jo bare legge deg opp. Det er jo det sengetøyet ditt som ligger på deg fra sist, så det... Ikke meningen å komme sånn. Nei, da, det går fint, Egon. Det er greit. Det var en jævlig god pølse. Men altså... Vi får få han opp i seng, og så blåser ut lysene her. Jeg går og legger meg. Ligger han der oppe og fiser fortsatt, eller? Ja, han kan jo sove til klokka to. Jeg har vært gjennom Facebook tre ganger her nå. Vi er nødt til å finne noen til han. Ja, det er akkurat som jeg føler at single venner er sånn... Det er blodigler, skjønner du? De suger liksom livskraften ut av vennegjengen. Er du ikke enig? Ja, men de ødelegger for alle. Det er ja, umoment. Jeg var så lei av single folk. Hva med hun Rebecca på økonomiavdelingen på TV Norge? Er ikke hun gift da? Nei, det er slutt med mannen. Vært sammen siden gymnasiet. Hun er dritkul, og jeg tror ganske kåt, men trofast. Rebecca Medbø? Vet du hva vi gjør? Nei. Vi inviterer henne og Jon på parmiddagen i kveld. Med Jugge og Marianne og de. Ja, men det er jo helt nydelig. Rett inn. Flott! Rebecca! Hei! Det er lenge siden. Det er lenge siden. Kjempebra. Hvor er Arila? Nei, det er slutt. Er det det? Slutt? Ja, det er meg. Skal vi sette oss? Ja. Dere, da... Tenkte vi at folk kan finne plassene sine, ja, så skal vi spise litt. Thomas har laget bordkort her, så det er bare å finne fram. Ja, og så Thomas og meg, og så... Ja, ja. Ja, ja. Så da ja. Er det egentlig bare å sette seg ned, så skal vi... Ja. Men er det sånn at parene sitter sammen, og de single sitter sammen? Skal vi ikke bare... Mingle litt. Jeg foreslår at vi bare... Altså, damene sitter og gutta snurrer litt rundt omkring her. For å kjenne litt på... Hei! Hyggelig å se deg. Det er kjempelenge siden. Ja, hei. Du, la meg ta et stort. Ja, tusen takk, liksom. Men jeg hørte at du var bra. Du er gøy. Ja. Det går bra. Hei. Egypt, hallo? Bare drit til deg. Er det dyr? Nå er menneske. Han skal jakte sitt eget kjøtt. Nå har han plutselig liksom gått i lås på det. Men... Ok. Kom igjen. Ok. Liten mimelek, Taiva. Shots! Oi! Yes! Shots, ja! Se her! Vodka! Den er dritgod. Oi! Skål, da! Rask var Rebecca. Dette har gjort før. Helt sånn. Jo, kjempegod, faktisk. Jon, to. Hjelp meg litt. Kom igjen. Jeg må kulle meg. Du får. Du. Kom igjen, da. Du, vet du hva? Se nå. Ta igjen. Skal vise deg. Jon, du kommer ikke til å melde deg. Greit. Ok. Drykk det.
Nei, det funket jo. Jeg vet det. Var så bra. Jeg ble kalt for Shotte-Lotte. Shotte-Lotte? Du kaller Shotte-Lotte. Ja, ja. Jeg kjenner ingen ting. Herregud, skal vi ta og lage et brett til, eller er det stemning for det? Vi gjør det. Et brett til. Han spiser rett bra. Han tar det han får servert. Det er ikke noe lurt. Full rodeo. Dette som er fornuftig bruk av det gjesterommet. Jeg skal ha med et glass vann. Jon, du må komme. Jon, du må stå opp. Ja. Du må få på det her. Å, Gud, jeg da. Nei, for faen. Neste gang skal jeg ikke ha ost til det her, altså. Takk for i går, da. Takk for i går, ja. Det ble akkurat sånn som jeg håpet på. Helt rått. Nei, det var... Jævlig hyggelig, ass. Ja, det ble... Ja. Du har støvsugt her også, eller? Ja, det var litt, rød vind på dansegulvet, for å si det sånn. Ja, nettopp. Hvor er Rebecca henne? Du, hun dro hjem. Hun dro for sikkert litt over en time siden, eller sånn. Ja. Så hun var, litt pjusk. Jon! Frokost! Marianne, hun er oppe. Hun er oppe, ja. Hun Marianne! Sovna der i går, hun, på Marianne! Gjesterommet. Ja, kom. Sett deg, Jon. Men du, jeg er ganske mett. Jeg spiste så mye. Kom igjen. Ok. Sett deg. Stekke bacon i ovnen, da. Stekke på 180 grader i 17 minutter. Det blir helt perfekt. Du, ellers snakker jeg sånn. Nei, men så, ta en bacon, da. Takk skal du ha. Ja, vi må vel... Vi har en sånn kjærestekveld i dag, hvis. Så vi må få kjøpt litt jordbær og sånn etter hvert. Men dere... Hva skjedde i går?
Hun Rebecca. Hun var rimelig klar for deg. Hæ? Hun var rimelig klar. Var hun det? Hæ? Var hun det? Nei, var hun det? Nei, men det sant. Det var gøy. Eller det var kjempe... Vi har litt brød, Jøgge. Nei, men det sant, ja. En sånn her kveld trengte jeg. Det trengte jeg. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!